God morgen og velkommen til FAFO og denne FAFO-frokosten. Mitt navn Anne-Mette Ødegård, og jeg skal lede dere gjennom dette webinaret. Kan minne om at seerne kan sende inn spørsmål på sms, så telefonnummeret vil vises på skjermen. Godkjenning av utenlandske fag- og svennebrev er tema i dag. Og det blir da presentasjon og lansering av en ny rapport. At utenlandske fagarbeidere jobber som ufaglærte og dermed går glipp av både penger og oppgaver, det har vært tema i en årrekke. Noe av dette kan jo da rettes opp ved at de får godkjent utdanningen sin fra hjemlandet. Arbeidslivet vil jo også da være tjent med en godkjenning, fordi utdanning og arbeidserfaring kan utnyttes bedre. Mange bedrifter har, som vi vet, problemer med å få rekruttert kompetent arbeidskraft. Og denne godkjenningsordningen er også blitt vurdert som et tiltak mot arbeidslivskriminalitet. NOKUT, altså Nasjonalt organ for kvalitet i utdanningen, lanserte høsten 2016 en søkeportal for utenlandsk utdanning. Og den omfattet da søkere fra Tyskland og Polen med fag- og svennebrev innenfor 5 yrker. I dag omfatter den ordningen 19 ulike kvalifikasjoner, og de baltiske landene, Estland, Litauen og Latvia, er kommet med. Som sagt, vi skal ha både presentasjon og vi skal ha et intervju med Ole Christian Opseth i tømrerfirmaet EFC, og vi skal ha en diskusjon blant paneldeltagere som jeg kommer tilbake til senere. Men aller først så skal NOKUT, som er oppdragsgiver for rapporten, de skal få ordet. Og da setter jeg over til seksjonssjef Silje Molander, som da er med oss på Teams. Vær så god, Silje. Hei, god morgen alle sammen. Håper dere hører meg greit. Som vi akkurat hørte, så fikk NOKUT ansvaret for godkjenningsordninga for utenlandsk fag- og yrkesopplæring i 2016. Og før det så har det ikke vært en nasjonal godkjenningsordning for personer med utenlandsk fag- eller svennebrev. Og jeg regner med at panelet vil sikkert komme tilbake til bakgrunnen for godkjenningsordningen og hvorfor det har vært så viktig for partene i arbeidslivet å få denne godkjenningsordningen på plass. Det vi ser at søkertallene har vært relativt jevn på mellom 600-700 søkere per år. Siden 2016. Og vi ser tendensen til økning fra 2020 og fram til nå. Og de aller fleste av våre søkere kommer fra Polen. De utgjør ca. 70% av søkemassen. Og som vi akkurat hørte, så startet NOKUT med 2 land og 5 kvalifikasjoner i starten. Og årsaken til det er jo det at dette er en litt krevende godkjenningsordning, så da var det viktig at vi fikk litt kunnskap om hvordan vi kunne operasjonalisere ordningen. Men det vi ser nå, det er jo det at antall godkjenninger øker i forhold til antall søknader vi mottar. Det betyr altså at flere av de som søker får en godkjenning nå i forhold til tidligere. Og så har vi i NOKUT, vi har dessverre mottatt falske dokumenter også. Og vi har politianmeldt 15 saker på grunn av forfalska dokumenter. Og i disse sakene så har vi også fått bekreftelse fra utenlandske myndigheter på at de er falske. Når det gjelder hvilke kvalifikasjoner vi har godkjent flest av, så er det trevaresnekkere, rørleggere, bilmekanikere, murere og industrimekanikere. Og de 5 kvalifikasjonene står for ca. 3/4 av alle godkjenningene våre. Og som sagt, dette er jo en godkjenningsordning hvor enkeltpersoner lager en søknad via søkeportalen. De laster selv opp vitnemål og fag- eller svennebrev. Det er saksbehandler i NOKUT som vurderer nivå og omfang og foretar en ekthetsvurdering, og i enkelte tilfeller så verifiserer vi. Og de sakene som oppfyller nivå og omfang blir så vurdert av faglige eksperter.
Vi kaller dem sakkyndige som foretar en faglig vurdering av den utenlandske kvalifikasjonen. Og til hjelp i den faglige vurderingen så skaffer NOKUT til veie utenlandske læreplaner og sørger for at de blir oversatt til norsk. For at alle våre avslag må begrunnes faglig, og da begrunner vi det faglig med kompetansemål, eller manglende kompetansemål i norsk VG3 læreplan. Godkjenningsordningen er også presedensbasert. Det betyr at når en kvalifikasjon i en gitt periode er blitt vurdert, så danner den presedens for tilsvarende saker. Og NOKU tar etter hvert ca. 100 sånne saker i presedensdatabasen, som danner grunnlag for alle de vedtak vi har fattet. Og dette fører til at like saker blir behandlet likt. Og vi har også etablert et godt nettverk i de 5 landene som er med i godkjenningsordningen, både med tanke på verifisering av dokumenter og bistand mot fremskaffe læreplaner. I starten av godkjenningsordningen så kunne saksbehandlingstiden være lang, for i enkelte tilfeller så reiste vi faktisk ned til Polen for å hente læreplaner i kjelleren på et bibliotek. Men nå ser vi at saksbehandlingstiden har gått betraktelig ned. Vi har jobbet systematisk med å strømlinjeforme og kvalitetssikre vår saksbehandling. Og i 2020 så hadde vi den største nedgang i saksbehandlingstida, samtidig som vi hadde et historisk høyt søkertall. Så det er vi i NOKUT i hvert fall veldig fornøyd med. Og det håper vi også at søkerne. Godkjenningsordningen er gratis. Det eneste søkerne må betale for det oversettelse av sine dokumenter hvis de ikke er på norsk eller engelsk. Kunnskapsdepartementet satte ned en arbeidsgruppe i 2020 som skulle se på innretningen av godkjenningsordningen. Og det som arbeidsgruppa konkluderte med, det var at den skulle videreføres sånn som den dokumentbaserte ordningen som den er i dag, men med litt mindre justeringer. Og dette innebærer blant annet en forskrift som kan regulere ordningen. Og når det er på plass, så ønsker NOKUT å utvide med flere land. For vi ser jo det at det er jo stadig flere som ønsker å søke en godkjenning fra oss, men som ikke kommer fra et av de 5 landene som er med i ordningen. Men i påvente av at det skal komme en forskrift på plass, så vil NOKUT allerede høsten 2021 utvide med nye kvalifikasjoner. Og det her utvidelsen, det gjør vi i samråd med partene i arbeidslivet. Og når det her er på plass, så skal vi jo selvfølgelig informere om det. Men etter ca. 4 års drift, så ønsker NOKUT å finne ut mer om godkjenningsordningen. For NOKUT sin strategi, det er jo det at vi skal kunne bidra til at utenlandsk utdanning og kompetanse effektivt kan tas i bruk i Norge. Og for å vite om vi når det målet, så er det viktig å få på plass mer kunnskap om godkjenningsordningen. Og siden partene i arbeidslivet har vært involvert i etableringen av ordningen, så var det også viktig for NOKUT å få kunnskap om hvordan ordningen blir tatt imot på arbeidslivet. Og det er viktig for NOKUT å få bedre kunnskap om vedtakene både for enkeltindivid og for samfunnet. Og da passer det vel fint at jeg gir ordet videre til Rolf i Fafo, som skal presentere rapporten. Tusen takk for meg. Tusen takk, Silje. Ja, nå skal vi få en presentasjon, og det er Fafo-forsker Rolf K. Andersen som skal gjøre det. Kan også si at han med seg i arbeidet med rapporten har hatt Fafo-forskerne Mona Bråten og Ester Bøkman. Så da gir jeg ordet til deg, Rolf. Takk for det, Annette. Ja, vi skal se litt på da godkjenningsordningen for utenlandske fag og svennebrev og virkninger på arbeidsvilkårene. Dette er da et prosjekt som vi gjorde delvis i fjor, delvis i år. Og vi har brukt i og for seg 3 ulike metodiske tilnærminger til dette prosjektet. Vi har gjort kvalitative intervjuer blant nøkkelinformanter, hvor blant annet partene har vært representert, som har vært viktig for ordningen. Vi har gjort kvalitative intervjuer blant bedriftene, da bedrifter som har brukt eller har forholdt seg til NOKUTs godkjenningsordning. Og vi har gjort en spørreundersøkelse blant polske, litauiske og tyske søkere til godkjenningsordningen. Der fikk vi 364 svar, og svarprosent på 27. Den spørreundersøkelsen ble gjort på morsmål, med da utgangspunkt i e-postutsendinger.
Problemstillingene har vært å se på om godkjenningsordningen har av fagkompetanse har betydning for lønns- og arbeidsvilkårene til tilsøkerne, om ordningen bidrar til integrering og inkludering i arbeidsmarkedet, og hvilke erfaringer arbeidsgiverne har med godkjenningsordningen. Godkjenningsordningens legitimitet og bidrag til seriøsitet. Silje Molander sa litt om bakgrunnen for forordningen og hvordan på en måte man jobber med selve godkjenningsprosessen. Godkjenningsprosessen har ikke vært en del av dette prosjektet, så dette ikke en evaluering av selve godkjenningsprosessen, bare så det litt sånn tydelig på det. Hvis vi først da ser litt på betydning for lønns- og arbeidsvilkår, vi ser på de som på en måte har fått godkjent lønnasi, så er det 42% av de som har fått godkjent, som sier at det har medført at de har fått høyere lønn. Samtidig så er det litt vanskelig å finne på en måte igjen de sporene når vi spør de som på en måte har fått godkjent og de som ikke har fått godkjent, om lønnsnivået, altså timelønna de har på den jobben de gjør i Norge. Gjennomsnittslønna for de med godkjenning og de med avslag er den samme. Den er på 249 kroner per time. Som vi skal se senere, så er det en rimelig timelønn. Man kan diskutere hva som er rimelig, men i hvert fall i forhold til tariffavtaler og så videre, så er det en rimelig timelønn. Vi har sett litt nærmere på lønn i bygg og anlegg. Og i bygg er jo på en måte lønnen er allmenngjort, det vil si at det er satt en minstelønnsstandard i bygg. Nå kan ikke vi i vårt materiale skille mellom bygg og anlegg, fordi vi har bare informasjon om at de er enten en av delene, men bygg er jo på en måte den store avtakeren her, så det er bygg som dominerer. Og vi har satt da brutto timelønn for skatt og delt inn i tre deler under allmenngjort minstelønn for fagarbeidere. Og så har vi satt allmenngjort minstelønn pluss minus 5%, og grunnen til at vi tar pluss minus 5% er at det å på en måte svare på timelønn akkurat der og da kan være litt vanskelig, så da tillater vi litt slingringsmonn. Og så over allmenngjort timelønn for fagarbeidere, og i og for seg også en mulighet for de som svarer at de ikke er sikre. Og det vi finner da er at det er svært få blant de som på en måte har godkjent det, eller fått avslag, som ligger under den allmenngjorte minstelønna. 3% for de som har fått avslag, og 5% for de som har fått godkjent. Den forskjellen er ikke signifikant, som vi sier på forskerspråk, så det betyr at den forskjellen de er på en måte likt. Allmenngjort minstelønn er det heller ikke så veldig mange som ligger på. Det er litt sånn rundt 10% pluss. De aller fleste ligger over allmenngjort lønn for fagarbeidere innenfor bygg. Og det så vi jo i for seg også i stad, at den gjennomsnittslønna var 249 kroner. Den allmenngjorte minstelønna for fagarbeidere, hvem du merker, er på 209 kroner og 70 øre per time. Kollega Bård Jordfall har også studert på en måte lønnsutvikling, eller lønn i bygg, og han har vist at i bygg, så ligger på en måte 14% av arbeidsinnvandrerne fra sentrale Østeuropa under den allmenngjorte minstesatsen. Så det er altså vesentlig høyere når man ser på totaliteten i lønnsmassen. Og omtrent halvparten ligger på den allmenngjorte minstelønnen. Så igjen, også vesentlig mer. Så det tyder på at de som søker godkjenningsordningen om godkjenning, enten de får godkjent eller avslag, ligger på en måte i den øvre lønnsdelen av dette arbeidsmarkedet. Det er noen grunn til å tro at den treffer dårligere i bunn av arbeidsmarkedet enn den gjør i toppen. Vi har også sett på, det er ikke bare bygg, selv om på en måte det er mye bygg som er godkjenningsgrunnlag her, men vi har også intervjuet i matindustrien, og der sier man at hvis man får godkjenning, så gir det bare endring i lønna. Dette er da en avdelingsleder på et slakteri. Man får 11 kroner i fagbrevtillegg hvis de får godkjenning, og i bedriften har jeg fått beskjed om at de bare får godkjent fagbrev hvis de er godkjent gjennom NOKUT. Og så det er NOKUT-ordningen som på en måte utløser fagbrevtillegget, eller lønnstillegget. Ingen annen type dokumentasjon for fagbrev til utenlandske. Og dette er da fra en matindustrivirksomhet. Så sånn sett så betyr jo da på en måte NOKUT-ordningen noe for den enkelte i den delen av arbeidslivet, mens den kanskje ligger noe høyere lønnsmessig i andre deler av arbeidslivet, hvor det ikke har nødvendigvis like stor betydning da. Vi har også prøvd å kartlagt om det er bedre integrering og inkludering i arbeidsmarkedet rundt den ordningen. Måten vi har gjort det på er at vi har sett om det er forskjell på de som har fått godkjent og de som ikke har fått godkjent.
og vi finner ingen sterke sammenhenger mellom godkjenning og andre arbeidsvilkår. Det for eksempel ingen forskjell mellom de som godkjent og de som har fått avslag og angår å ikke få betalt for arbeid eller få falsk arbeidskontrakt. Der finner vi ingen forskjell mellom de som har fått godkjent og de som har fått avslag. Så kan det selvfølgelig være andre i dette arbeidsmarkedet som har opplevd dette i høyere eller mindre grad, men de på en måte ikke en del av vår undersøkelse, så de vet vi ikke noe om akkurat nå. Så har vi også spurt de da som har fått godkjent om hvordan det har påvirket arbeidssituasjonen dem som de føler seg tryggere, om de har fått mer ansvar, om de har fått arbeidsoppgaver som passer bedre, fast stilling og arbeidskontrakter med lengre varighet. Og det vi ser da at det en del som føler at de på en måte har fått en annen trygghet i arbeidslivet og har fått mer ansvar. Cirka 1 av 4 svarer at det har på en måte vært et resultat av godkjenningen. Så det noen som har fått arbeidsoppgaver som passer bedre, færre som har fått i for seg en fast stilling, men det skyldes at de i hovedsak i for seg har fast stilling fra før, så sånn sett så er det ikke lett å få noe fastere enn fast. Og de har fått arbeidskontrakt med lenge varighet, det har også vært på en måte heller ikke da, så aktuelt, siden man har en fast stilling. Så til en viss grad så har det på en måte ført til at man har fått en bedre posisjon i arbeidslivet på noen områder, på andre områder mindre betydning. Vi har også sett på arbeidsgivernes erfaringer med å intervjue arbeidsgivere. Nå det også sånn at cirka halvparten av personene i spørreundersøkelsen oppgir at arbeidsgiveren var viktig for at de søkte godkjenning. Og vi ser også når vi intervjuer arbeidsgiverne at en del av dem har brukt ganske mye ressurser på å hjelpe arbeidstakerne fram til en godkjenning. Det virker som det litt skiller mellom ulike sektorer der, at man på en måte noe mot de ivrigere på å hjelpe fram søknader i bygg enn man for eksempel i industrien. Og informantene for industrien mener nok også at ordningen har begrenset betydning for seriøsitet. De opplever dette som på en måte en mindre aktuell problemstilling hos dem enn det for eksempel har vært i bygg- og anleggsbransjen, og vi vet jo at det har vært en del useriøsitet og en del problemer. Byggbedriftene ser ut til å på en måte ha, som vi har snakket med, ser ut til å ha størst betydning for dem. Særlig da i forhold til å dokumentere offentlig minimumskrav til antall fagarbeidere. Innenfor det offentlige anbudsregimet så har man jo etter hvert satt krav om at 40% av arbeidstakerne skal være fagarbeidere på offentlige prosjekter. Og da må man på en måte kunne dokumentere at man har fagarbeidere, og DOKIT-ordningen en måte å gjøre det på. Og det har etter hvert også blitt en ganske viktig måte å gjøre det på, og det vel også etter hvert blitt den eneste måten som man får dokumentert utenlandsk fagutdanning på, uten at vi, med mindre utlendingene, i for seg tar et norsk fagbrev, som jo mindre aktuelt for mange. Da. Lederen for en byggbedrift som vi intervjuet sa, det betyr mye for innkjøperne, stiller ikke så mye spørsmål lenger. De stoler på at det riktig når NOKUT har gitt en godkjenning. Vi trenger ikke skryte av gutta og hente fram gamle skoledokumenter. Det greiere nå når man har en godkjenningsordning på plass. I dag i forhold til dette med å dokumentere fagarbeidere, særlig da på offentlige prosjekter, men så har vi også sett at det har blitt mer og mer vanlig på private prosjekter etter hvert. Bidrag til økt seriøsitet. Også ut fra våre data som sagt, så ser det ut som ordningen så langt treffer blest blant de mest veletablerte arbeidsinnvandrerne. De som søker har i stor grad fast ansettelse, de jobber heltid, og de tjener også i for seg ganske godt, og over for eksempel da minstelønnsreguleringen i bygg for fagarbeidere. Uavhengig av de på en måte har fått godkjent eller ikke. Her i dag så er det varierer jo litt fordi det går stadig oppover, men rundt 1000 som har fått godkjenning uttakning fra hjemlandet. Og det klart at det jo mange som har da gått igjennom systemet med godkjenning, men de blir jo ganske få i forhold til antall arbeidsinnvandrere. Og i Norge har vi per dags dato ca. 200 000 bosatte fra det tidligere Østeuropa som da jobber og lever i Norge. Og da blir 1000 i for seg ikke så veldig mange stor andel av disse, og det ikke alle på en måte av de som har flyttet hit som har fagbrev eller fagutdanning fra hjemlandet, men allikevel, det på en måte den vanlige veien inn.
Og med så lite antall godkjenninger, så vil det være vanskelig for ordningen å gi et stort bidrag i arbeidet med å hindre sosial dumping, arbeidskriminalitet og svart arbeid, og andre utfordringer det ment å bidra til. Nå hører vi at det på en måte kommer flere søknader, det på en måte på gang flere godkjenninger, og etter hvert så kan jo på en måte dette bli flere, men ordningen har jo ikke egentlig vært i gang så veldig lenge. Den startet i 2016, og på en måte nå har det gått 5-6 år, så den på en måte ikke helt gjennometablert ennå, og det har også på en måte tatt tid å få på plass presidentsakene. Så det kan tenkes at det går fortere etter hvert. Men vi ser også at det vanskelig for en del land, eller innbyggere fra en del land, å få godkjenning. For eksempel Litauerne sliter med å få godkjent utdanningen sin. Det først og fremst de polske. Men hvis vi på en måte da går fra liksom det store bildet og ned til det lille bildet, den enkelte arbeidstakeren, for de som kommer ut av søknadsprosessen med en godkjenning, så har nok ordningen betydning. Vi ser at noen av de sier at de har fått bedre lønn, selv om det kanskje ikke enorme lønnsforskyvninger av å få den. Men de vil også etter all sannsynlighet, i hvert fall i deler av arbeidsmarkedet, bli mer attraktive på det norske arbeidsmarkedet. Fordi det en kamp om fagutdannet arbeidskraft for å kunne levere anbud, blant annet i offentlig. Vi ser også at det kravet kommer mer i det privat, og det vil gjøre de som har fått godkjenning mer attraktiv på det norske arbeidsmarkedet. Det var så langt jeg hadde tenkt å gå, så da gir jeg ordet videre til deg igjen, Anne-Mette. Tusen takk, Rolf. Nå skal jeg sjekke om det har kommet inn noen spørsmål til deg, så du kan jo for så vidt stå der. Jeg vet ikke om du kan svare på disse spørsmålene, men de kan jo da eventuelt også tas senere, eller om det noen fra dette glimrende panelet som jeg ikke har introdusert enda, som kan svare på det. Det Kari fra Malermesternes Landsforbund. Vi og flere bransjeforeninger har blitt bedt om å vurdere nordiske fagutdanninger for å gi en anbefaling til mesterbrevnemnda om hvilke nordiske fagarbeidere som kan få starte masterutdanning i Norge. Flere mener at denne jobben burde vært gjort av NOKUT framfor hver enkelt bransjeforening. Spørsmålet mitt vil nordiske utdanninger også kunne inngå i NOKUT i fremtiden? Jeg vet ikke om det kanskje... Jeg tror ikke jeg skal svare på det, kjenner jeg. Vi kan jo la partene få lov til å diskutere ja, så skal på det. Ja, hvis noen av dere har, så kan vi ta opp igjen det senere. Og det samme gjelder altså kostbare, altså at det kostbart å oversette dokumenter. Det har kanskje ikke vært en del heller av... Det har ikke vært en del av undersøkelsen, men det klart det kan jo oppleves som kostbart for noen å få oversatt dokumenter. Man skal jo oversette ganske mange dokumenter også. Så selv om ordningen som den gratis å søke på, så det ikke gratis å få dem oversatt. Så en viss kostnadselement har det jo åpenbart. Ja. Nei, det også et spørsmål her fra Bjørn Tore Kyllo fra NNN om det planer å utvide godkjenningsordningen, og det har jeg tenkt å spørre panelet om senere. Og det regner jeg med, Rolf, at ikke du den rette til å svare på. Nei, men jeg kan si en ting da, som vi på en måte fant når vi studerte så på dette her, blant annet fra matindustrien da. For der får du noen sånne helt merksnodige utslag, at man kan få godkjent som kjøttskjærer fra Polen. Og så står de, og dette jo stort sett gutter da, de andre gutta som kommer fra Slovakia, i og for seg samme utdanning, gjør samme jobb, men de får ikke da godkjent fagutdanningen sin gjennom NOKUT, fordi Slovakia ikke innlemmet som en del av de landene som kan søke godkjenning, og ergo så får man et lønnskap i bedriften, som bedriften opplever som litt problematisk da, og kan skaffe litt dårlig stemning på en måte mellom arbeidstakerne. Skal det også sies at det ikke sånn at hvis du ikke har fagutdanning, det ikke sånn at det ikke mulig å heve lønnen din opp til fagutdannet. Så det er jo på en måte noe bedriftene kan gjøre gjennom forhandlinger og de systemene de har der. Så det er ikke helt svart-hvit, men det får i hvert fall de litt sånn merkelige utslag da, når polakker og slovaker får helt ulike lønn for samme jobb. Det også et annet spørsmål her som jeg kanskje må spare, og det det om det andre faggrupper enn elektriker som har ordning med godkjenning av partene dersom søker av hull i sin CV eller mangler læretid. Det Kai Kristoffersen fra LO IT-forbundet.
Jeg vet ikke helt, noen av dere kan jo notere dere dette, så kommer jeg tilbake til det, for det, har du noen kommentarer til dette, Rolf? Nei, jeg har ikke noen kommentar til den. Nei. Det også et spørsmål fra Trygve Flod i Adecco om godkjenning av andre fagbrev. Det jo også en spørsmål til ordningen som vi kommer tilbake til. Spørsmål til undersøkelsen er det da forløpig. Så det var vel helt krystallklart da. Det var vel sikkert men, bare det jeg lurer litt på er sånn, hvorfor er det sånn at de svarer på en måte at de har fått økt lønn? Og så har de, er det en sånn følelse av at nå jeg liksom blitt godkjent, så nå... Eller det utslaget der. Altså, økt lønn jo på en måte forskjellige ting. Da. Altså, hvis du får 50 øre mer i timen, så har du fått økt lønn. Nå sier jeg ikke at det det de svarer på. Men det klart, hvis du får en liten lønnsøkning, så gjør ikke det nødvendigvis utslag på den store statistikken, hvis du i utgangspunktet tjener ganske ordentlig. Så det kan ligge noe der i forhold til det. Så det kan tenke seg at, eller det er ingen grunn til å tyde på at de har fått en viss lønnsøkning. Den er på en måte ikke stor nok til å skille de fra de som ikke har fått godkjent. Og så vet vi at i deler av arbeidsmarkedet er det såpass hard konkurranse, for eksempel på byggsida, om å få tak i folk, at det er vanskelig på en måte å gå så veldig langt ned. Da. Så, og noen bedrifter, store bedrifter som jeg har sett i andre prosjekter, har sagt at hvis du jobber hos oss, er du per definisjon fagarbeider og får lønn som fagarbeider, helt uavhengig av om du har godkjenning herfra eller derfra, sånn er det bare. Men det er klart, det er en del av arbeidsmarkedet, det er ikke hele arbeidsmarkedet. Men det var også sånn, ikke sant, det kan være vanskelig å få folk til å svare på undersøkelser, og det er en svarprosent på 27%. 27. Og det er vel sånn ganske normalt i våre tider. Ja, det til og med, kan man til og med regne som ganske bra i våre tider. Ja. Men hva var det, hva vet man noe om de som har svart versus de som ikke har svart? Altså vi har sett på utdanningen og sånn i forhold til hvordan, og landbakgrunnen, og det er ganske likt faktisk, så det er ikke noen sånne store forskjeller der. Det er ikke noen store skjevheter som vi på en måte... Vi har faktisk litt flere svar fra de som har fått avslag enn de som har fått godkjent. Det er litt uklart hvorfor, det vet jeg ikke, men det er noe i hvert fall sånn det er. Det kan ha en viss sammenheng, men dette er på en måte, veger jo nærmere meg litt vekk fra forskningen og litt mer over i spekulasjon, men det kan ha en sammenheng med at det er mange litauere som har fått avslag, og vi vet at litauere kan være litt lettere å få svar fra faktisk i spørreundersøkelser. Det har vi sett fra andre undersøkelser, blant annet en som kommer ut nå om ikke så lenge. Vet man noe om hvor lang behandlingstiden er, sånn gjennomsnitt? Det vet man nok, men da tror jeg man skal spørre NOKUT. Ja, da skal vi spørre NOKUT. Det blir veldig mange spørsmål til dere etterpå, da, fordi det kommer inn spørsmål her, men de er da stort sett til panelet, som da, det kan jeg jo si da, hvis det er noen som enda flere som vil stille spørsmål til dem, så etterpå så blir det da en samtale mellom Kristin Vinje fra NOKUT og Jørgen Legård fra BNL og Hege Espe fra Fellesforbundet. Så de skal introdusere ordentlig etterpå. Men nå, da sier vi takk til Rolf, og så skal vi snakke med en bruker, altså en arbeidsgiver, som har erfaring med denne ordningen. Og Ole Kristian Opseth, håper du hører meg? Det gjør jeg, vet du. Ja, fint. Du sitter faktisk i Tallinn, så det er jo fordelen med disse digitale seminarene, at vi kan hente inn andre deler av verden. Og du er strategisk rådgiver i tømrefirmaet EFC Norge. Ja. Og så vidt jeg skjønner, så har dere ganske... lang, holdt jeg på å si, ikke lang da, men dere har omfattende erfaring med godkjenningsordningen fra NOKUT, stemmer det? Ja, vi begynte i 2017 å forberede oss til å få godkjent utdanningen til de ansatte. Vi så lenge at det var mange av gutta som var kvalifiserte og hadde noe utdanning, men vi så at det kunne være problematisk å få godkjent de vitnemålene de hadde fra videregående i Tallinn. Så
Det vi gjorde var at vi etablerte et samarbeid med videregående skolen i hjemlandet og fikk tilpasset en voksenopplæring tilsvarende den man har i Norge med 5 års erfaring og opptak til fagprøve da. Så vi gjorde det først, og når det var gjort med ca. 30 av de ansatte, så sendte de gutta inn sine søknader og fikk de godkjent etter ca. 4 måneder, tror jeg det tok den gangen. Jeg tror det går fortere nå, men det tok i hvert fall god tid den gangen, og det viser vel egentlig at NOKUT gjør ganske grundig jobb med å godkjenne de utdanningene da. Så nå har vi årlig ca. 30 mann inne på etterutdanning for å få sikre at NOKUT kan godkjenne de fagbrevene de har da. Så dette er estiske tømrere som jobber stort sett i Norge? Stemmer. Ja. Vi har jo lønnet de som... Hvor mange ansatte er det totalt? Nå er vi vel 120 tømrere cirka, og 20-25 i ledelsen. Ja, nettopp. Og da er, på en måte, er det målet da å få alle igjennom denne godkjenningsordningen? Ja, det er jo det. Vi sender som sagt 30 cirka årlig inn til denne godkjenningen, så frem til de blir i selskapet, så vil jo alle til slutt være... fagarbeidere, men så er det jo en del som finner seg arbeid andre steder og sånt nå da, så det vi får nå se om det blir alle til slutt, men det er det som er målet. Men du sier at de går på en voksenopplæring på videregående hjemlandet. Jeg trodde ikke det på en måte var meningen, var det altså at man må gå videreutdanning for å få godkjenning, eller er det fordi, altså hva er grunnen til det? Grunnen til det er at utdanningsløpet gjerne er litt annerledes, så når de er ferdige på videregående, så begynner de å jobbe som fagarbeidere fra dag 1, så de har ikke det samme lærlingopplegget da, som man har i Norge. Og da, dette visste vi på forhånd, så vi tilrettela et opplegg da, som gjorde at de fikk en type voksenopplæring som også erfarne tømrere vil få i Norge da, hvis de ikke har fagbrev. Men NOKUT kan kanskje svare på om de ville ha godkjent i utgangspunktet, men vi har fått tidligere tilbakemeldinger på at det der har vært litt mangler da, i de vitnemålene tidligere, så det er derfor vi har valgt å gjøre det sånn. Ja, for det er, så vidt jeg har skjønt, så er det altså de baltiske fagutdanningene kanskje litt vanskeligere å få godkjent enn de fra Polen og Tyskland da. Er det riktig forstått? Eller det, Det kan ikke jeg svare på, for jeg kjenner ikke til Polen og Tyskland, men det er vel det at mange av de som går ut av videregående i Estland, de begynner å jobbe med en gang, og da stilles det gjerne litt spørsmål ved læretida og sånt da, i Norge, som man ikke er så opptatt av i andre land, kanskje. Men hva var motivasjonen deres for å gjøre dette, og hva er erfaringene? Nei, motivasjonen vår var den at både kunder og andre, vi var i tvil om de vitnemålene vi hadde holdt mål da. Så vi opplevde at det ble vanskeligere å konkurrere og sånne ting, så vi måtte finne en løsning. Hva er erfaringene? Altså, hva dere har da fått bedre, altså, dere har styrket dere i konkurransen? Ja, det har vi. Det har vi. Og de ansatte da? Har det endret noe på lønnsnivå? Vi har jo lønnet de som har vært fagarbeidere i våre øyne som fagarbeidere hele tiden, så
Så sånn i utgangspunktet så har vi ikke det at de har fått godkjent, gjort så mye utslag på akkurat det for vår del. Men noen av de ansatte sier at de blir tatt mer på alvor ute på prosjektene. Så det er enklere å diskutere løsninger med kunder og så videre etter at de har fått godkjent fagbrevet sitt. Så det at de blir tatt med på alvor er en av de viktige erfaringene? Ja, det tror jeg nok. Men er det også sånn at de da får mer ansvar? Som Rolf var inne på, så er det mange som opplever at de får mer ansvar. For vår del så har jo de som har tatt denne utdanningen allerede hatt ansvar, fordi vi har jo betraktet dem som fagarbeidere hele tiden, så akkurat for oss så har ikke det hatt så veldig stor betydning. Den viktigste forskjellen for oss tror jeg har vært konkurranseevnen og det at vi klarer å oppfylle kravene i prosjektene. Nå er det jo sånn at ordningen foreløpig har ganske liten utbredelse. Har du noen tanker på om hvorfor det er slik? Altså, er det sånn at den er for komplisert, eller er det andre ting som gjør at den foreløpig er lite utbredt? Jeg tror det er lite kjent at det er det som er hovedårsaken. Få som vet om det. Ja, jeg tror kanskje det er mye usikkerhet også rundt omkring i markedet om de også vil klare å komme igjennom. Så ja, jeg tror kanskje det må markedsføres bedre, først og fremst. Og så ja, få ut de positive sidene ved å få de ansatte godkjent. Men har du noe inntrykk av om den er vanskelig eller enkel å bruke? Jeg tror ikke det har vært veldig vanskelig. Det er jo de ansatte selv som har sendt inn, så jeg vet ikke helt. Men jeg har ikke hørt noe om at det har vært komplisert å søke. Men hvis du kunne bestemme, da, hadde du hatt noen forslag til endringer? Var det noe du ville endret på? Nei, det er tida det tok å få svar, da. Så jeg vel tror det har blitt bedre nå likevel, men jeg tror det fungerer ganske greit sånn som det er nå, faktisk. Ok. Andre som ikke har tatt ordningen i bruk, har du noen anbefalinger? Ja, hvis de har mange ansatte som tilsynelatende er fagfolk og trenger å få godkjent utdanningen sin, eller trenger å gjøre noe for å få det godkjent, så tror jeg det er en god investering å få det gjort. For å få økt konkurranseevne og ja, helt tatt. Men da sier jeg tusen takk til deg, Ole okay. Kristian. Yes. Ja, takk skal du ha. Da skal vi tilbake her fra Fafo, og da skal vi ha en samtale, kan man vel si at det blir. Og det er da, som nevnt, det er Kristin Vinje, som er administrerende direktør i NOKUT. Hun startet jobben i fjor høst, opprinnelig kjemiker, men vi kjenner henne kanskje best fra politikken, som tidligere byråd i Oslo og stortingsrepresentant for Høyre. Og så er det Jørgen Legård, som er direktør for samfunnspolitikk i Byggenæringens Landsforening, altså BNL. Og Legård, han er aldri langt borte når vi her på Fafo diskuterer fag- og yrkesopplæring. Han var også her da Fafo Østforum hadde seminar ved oppstart av godkjenningsordningen. Og så er det Hege Espe, som er forbundssekretær i Fellesforbundet, og hun har erfaring både fra tekstilindustri og bygg, og ble valgt inn i ledelsen da i forbundet i 2015. Og de to sistnevnte da, som representerer partene, de er også med i faglig råd for bygg- og anleggsteknikk.
Og dette rådet da, de skal da identifisere trender og sørge for at bygg- og anleggsutdanningene er utformet, slik at det dekker arbeidslivets og behov og samfunnets behov. Så da ønsker jeg velkommen til panelet. Skal de ta plass? Og da har jeg sagt til paneldeltagerne at de skal få lov å snakke fritt i 2 minutter hver. Og jeg har prøvd å gi dem en overskrift da, som hva er det viktigste å ta med seg fra resultatene i denne rapporten. Og da kan vi jo starte med direktør Kristin Vinje. Tusen takk skal du ha. Og takk for at dere setter dette temaet på agendaen, og takk til de som har skrevet rapporten. Dette synes jeg er veldig interessant, fordi vi her får en dokumentasjon av effekten av en relativt fersk ordning. Som Silje Molandi fra NOKUT sa, så startet NOKUT dette arbeidet i 2016 etter en innledende runde hvor partene i arbeidslivet og det var vel Torbjørn Røe Isaksen som minister som på en måte initierte disse tingene tidligere. Og det som jeg synes er viktig å trekke fram, da, det er dette behovet som er ute i samfunnet og i arbeidsmarkedet for kompetanse, for fagarbeiderkompetanse. Det er et skrikende behov for det, og så ser vi samtidig at det er mange utenlandske fagarbeidere som kommer til Norge, og da er det veldig viktig at vi har en ordning som klarer å dokumentere at den kompetansen de har med seg faktisk holder en kvalitet som vi er avhengig av. Og derfor så er det fint at man har satt i gang det arbeidet med å dokumentere akkurat det. Og det vi ser fra denne rapporten, det er jo for eksempel sånne ting som at 40% eller 42% sier de får bedre lønn, men enda viktigere tenker jeg at det er for både den enkeltes trygghet for at kompetansen blir forstått og kunne brukt, så er det selvfølgelig arbeidslivets trygghet for at den kompetansen de tror de ansetter, den er faktisk noen som har sjekket og som kan dokumentere at stemmer. Og sånn at samfunnet på en måte kan ha den tilliten til utdanning som vi ønsker. Og NOKUTs formål er jo å sikre og fremme kvalitet i utdanning. Og når det gjelder utenlandsk utdanning, så er vår strategi å bidra til at utenlandsk utdanning kan tas effektivt i bruk i Norge. Så denne ordningen her, den er midt i blinken for oss. Vi synes det er et veldig viktig arbeid for samfunnet, og det bidrar til å skape tillit til den utdanningen folk kommer med. Og vi ser jo at migrasjon eller mobilitet i arbeidsmarkedet bare øker og øker. Kanskje ikke akkurat nå i pandemitider, men generelt sett så ser vi jo hvor avhengig Norge er av importert arbeidskraft, og da er det utrolig viktig at vi også har ordninger som gjør at bedriftene kan vite litt mer om hva de får, og også at de som kommer med kompetansen sin får anerkjennelse for den kompetansen de har. Så det var det jeg hadde lyst til å si innledningsvis, og så fikk vi en del spørsmål, så jeg vet ikke om jeg skal svare litt på det nå. Nei, det kan vi ta etter hvert. Ja. Jeg bare tenkte vi skulle ha en sånn litt innledende runde, så da bare gir jeg ordet videre til Hege med samme spørsmål. Hva er det viktigste å ta med seg fra resultatene i rapporten? Takk skal du ha, og takk til Fafo som har gjort en god jobb med å lage denne rapporten. Det har jo vært ønsket fra oss å få en evaluering av ordningen for hva har det egentlig ført til dette her. Men det er jo en ordning som har vært ønsket av partene. Vi har jo tatt initiativ til den gjennom de mulighetene vi har gjennom frontfagsforhandlingene faktisk. Og det er viktig for oss at våre utenlandske kollegaer skulle ha en mulighet til å få dokumentert den kompetansen som de faktisk har med seg. Det er viktig for bedriftene å kunne vite hva kompetanse de har. Og det som det har vært pekt på her, det skulle jo være en del også av verktøyene for å skape et mer seriøst arbeidsliv. Men pekte jo på, og så kan en kanskje ikke se at det direkte har, at denne ordningen i seg selv har ført til det. Men da tenker jeg at da er det viktig å si at
det mange, mange forskjellige element som med i den, i den pakken for å lage arbeidslivet, legger det mer til rette for at de seriøse kan få lov til å gjøre en god jobb, og så kan en luke vekk de som, som en ikke ønsker å ha som en del av det norske arbeidslivet. Så har vi hatt ordninger med, med godkjenning av utdanning tidligere, men det har vært de som tar en lengre utdanning, som for eksempel sykepleiere og andre den type profesjonsyrker. Og det, det er jo bare rimelig at de som har en yrkesutdanning også skal kunne få en ordning på plass der en dokumenterer kompetansen. Men så ser vi jo at sånn som ordningen har vært her, så er yrkesutdanning veldig ulikt fra land til land, kanskje mer ulikt enn det som handler om ja, til sammenligning en sykepleierutdanning. Og det, det gjør at en har møtt på noen utfordringer med godkjenningsordningen. Men vi som parter har jo hatt et utrolig godt samarbeid med NOKUT om å få justert inn de tingene de, med de tilbakemeldingene som har kommet underveis, så har vi fått gjort nok så mye. Og det har vært utfordringer med at en, for eksempel som Silje var inne på, hvordan kan en vite at disse dokumentene er ekte? Og det har vært veldig viktig og veldig nyttig for oss at NOKUT har kunnet redegjøre for hvordan har en fått dokumentert dette, hva har en faktisk gjort. Sånn at våre folk som er oppnevnt fra de faglige rådene kan ha tillit til at det som de får på bordet faktisk er noe som er riktig å forholde seg til. Og så har vi jo en vei å gå videre. Rapporten peker på mange ting som er veldig gjenkjennbart for oss. Som det var inne på, forskjellene mellom de som får har mulighet til å søke godkjenning, og de som ikke har det, fordi at landet deres ikke er en del av det. Og det er utfordringer som vi tar på høyeste alvor. Og så får vi komme tilbake igjen til spørsmålene mer etter hvert. Det gjør vi. Tusen takk. Da gir jeg også ordet videre til Jørgen Vegård. Ja, takk skal du ha. Nå har både Hege og Kristin sagt veldig mye. Jeg kan begynne et litt annet sted. Vi har en melding til Stortinget nå, en gjennomføringsreform, hvor vi har vært i Stortinget og fremført våre synspunkter. Og kanskje viktigste standpunktet vårt er at partene, altså arbeidsgiver og arbeidstakersiden, skal, og kanskje sette anførselstegn, styre fagutdanningen. Den skal være til nytte for de som tar utdanningen, og ikke minst den skal være til nytte for bedriften i arbeidslivet, ellers har den ingen mening. Her har vi virkelig en ordning som har blitt til etter at partene har bedt om det. Og vi har der slags fått den ordningen vi faktisk har bedt om. Det, i mange år før 2014 så var dette en sak som var oppe gjentatte ganger, og vi kom ingen vei. Så fikk Norsk Industri og Fellesforbundet et gjennombrudd i saken i frontoppgjøret 2014 med BNL rett bak. Og da ble det Norsk Industri, Fellesforbundet, og BNL som... Men jeg skal bare avbryte her, for jeg har fått en melding om at det mangler lyd i den mikrofonen. Ja, men det lyser her. Ja. Du må gå nærmere. Ja, du kan ja, gi han en mygg død, sånn at vi kan... Ja. Ble alt det jeg sa borte? Nei, jeg tror det er noen som sier at de hører, så det er vel okay. Litt sånn forskjell. Ja. Da bare fortsette med at vi som parter fikk en gjennombrudd i frontfaget 2014. Deretter så var det, ble det satt i gang et arbeid, et utredningsarbeid, utdanningsdirektoratet. Uten å gå for dypt inn i det, så var vi som parter også med på å forme den løsningen som til slutt ble den løsningen som NOKUT har forvaltet. Etter at NOKUT fikk oppdraget, så har vi som parter sittet tett sammen med NOKUT i å forme den, og ikke minst videreutvikle den, fordi det har vært, det har åpenbart vært noen utfordringer, både i saksbehandling, i dokumentasjon, og ikke minst også forankret det ute i de forskjellige fagene. Men uansett de problemene, så har det vært
gjennomført I en dialog mellom myndigheter og parter på en helt forbilledlig måte, synes jeg. Det må jeg si. All ære til både KD og ikke minst NOKUT I denne jobben. Det har vært veldig moro, og vi har fått til etter hvert en ordning som jeg tror fungerer bra. NOKUT har et godt system på verifisering av dokumentene. Vi har stort nok omfang på dokumentene, og det vi nå mangler, altså som blir neste skritt, det å få på plass den forskriften om kriterier. Og så ønsker faglig råd, bygg- og anleggsteknikk I hvert fall, som Hege og jeg leder, eller leder og nestleder I, at vi får en gjennomgang, altså at de faglige rådene tar en gjennomgang av de fagene som innenfor ordninger, nå etter at fagfornyelsen gjennomført, hvor vi kan se på hva som sentrale områder I fagene, slik at vi kan legge på plass noen nasjonale kriterier som sakkyndige kommittéer skal forholde seg til. Da kan vi få en mer, ikke ensrettet, men litt, noen nasjonale føringer fra de faglige rådene, slik at ikke de fagkyndige kommittéene skal sitte og mene helt på egen hånd, men det faktisk noen nasjonale føringer på hva som viktig og ikke viktig. Og så det neste, og det å se på hvordan fag som så forskjellige at de får ikke en godkjenning I NOKUT, hvordan skal vi kunne hjelpe de personene til å da eventuelt få et norsk fagbrev, eller gjøre som det ble vist her fra vår venn i Baltikum, eller ja. Ja, I Tallinn, ja. Ja. Hvordan de kan supplere utdanningen I hjemlandet slik at du dekker kriteriene her. Men da det jo viktig at det formaliseres og at myndigheter godkjenner det slik at NOKUT faktisk da kan si ja, det som godkjent utdanning fra hjemlandet. Så altså både videreutdanning eller tilleggsutdanning I hjemlandet for å dekke kriteriene I Norge, eventuelt også tilleggsutdanning I Norge, hvor da kan bruke, eller I hvert fall se på om vi kan bruke modulutdanning hvis fagene blir strukturert, eller læreplanene blir strukturert etter moduler. Tusen takk skal du ha. Jeg lurer på om vi skal ta en runde med disse spørsmålene som har kommet inn. Og noen av dem jo veldig detaljert, så dere får bare si fra, så får de sende dem til NOKUT, sier jeg da. Ja. Hvis de ikke får svar her. Og det dette var den elektrikeren med hull I CV og manglende læretid. Jeg vet ikke om noen føler seg kallet. Det da andre faggrupper? Ja, hull I CV-en fra hjemlandet må det jo være det. Ja. Da tror jeg det må bli som eksempel vi fikk her, at man må lage et system med etterutdanning I hjemlandet. Ja, nettopp. Ja. Hvis ikke så det tilleggsutdanning I Norge og norsk fagbrev, det de to. Ja. Ja, for vi ba jo også I det samme oppgjøret om å få en ordning der en kan fylle på fagutdanningen som en har fra heimlandet. Dersom en, sånn at en kan få dokumentert. Vi ba om tre ting. Vi ba om å få en mulighet til å godkjenne utenlands yrkesutdanning. Vi ba om mulighet til å få ha norsk begynnerundervisning på BKA-midler, altså på basiskompetanse I arbeidslivet-midler. Begge de tingene på plass. Så har vi jobbet sammen med myndighetene for å få på plass den siste tingen vi bare om, nemlig muligheten til å få dokumentert, når du har fått dokumentert den delen av utdanningen som eller den kompetansen du har, men den har slått fast at det ikke nok til å få det sidestilt, Så må en ha en mulighet for å få norsk, for å få påfyll her I Norge, og så gå opp til et norsk fagsvennebrev, der som bygger på kompetansen som en har med seg. Og det har en jo, da utdanningsdirektoratet igangsatt jo et arbeid med modulbasert utdanning, som nå overført til kompetanse I Norge. Og vi ser jo helt klart for oss, og det var jo også en avtale som vi fikk fra bygg- og anleggsteknikk med kunnskapsministeren når vi var med å utforme denne ordningen med modulbasert utdanning, og at den skulle være en del av det å kunne flettes sammen med det som allerede ligger som godkjent kompetanse ifra NOKUT. Men da det ikke en sidestilling som blir endringen, eller slutten på det, da det at det går opp til et norsk fullverdig fag- og svennebrev. Og så var det jo også et spørsmål om dette her med de nordiske. Ja. Og det, hvis jeg samtidig kan si noe om det, så
så ville det vært veldig naturlig å bette om at de nordiske landene skulle være en del av denne ordningen. Det burde jo være nok så enkelt. Vi har jo noen eksempel fra de nordiske landene på at utdanningen er veldig lik. Der, og vi har jo også avtaler innenfor enkelte av fagene om at en bransjemessig godkjenner hverandre sine utdanninger, for eksempel innenfor noen av byggfagene i mot Sverige. Men der er det jo i gang, eller det er startet et arbeid på ministernivå i Nordisk ministerråd, på der en politisk vil godkjenne hverandre sine utdanninger. Og det er jo en mye enklere måte å løse det på, i stedet for at en skal belaste NOKUP-systemet med de tingene også. Så det er jo en ordning vi håper skal komme på plass før den går så alt for lang tid. Kristin? Ja, jeg skulle bare supplere akkurat det, for jeg vet at det ble tatt et initiativ da Tor Sanner var minister, og ta det opp på Nordisk ministerråd, og NOKUT har tiltekt en rolle i det arbeidet, så det er veldig positivt, så det får vi bare håpe at vi får fart på, for det er utrolig viktig. Og så var det noen spørsmål om vi hadde planer om å utvide ordningen, og det har vi. Til høsten kommer vi til å utvide det til flere fag, og så må vi avvente flere land til forskriftene kommer på plass. Hvilke fag er det da? Det er jeg litt usikker på akkurat okay, hvilke fag det dreier seg om. Ja. Mm. Men når det gjelder saksbehandlingstid, så har vi jo blitt bedre og bedre på det, og fått mer. Selvfølgelig, dette er en ny ordning, så vi har blitt bedre. Så nå er det sånn at 85% av alle søknadene våre, de er gjort innen 30 dager. Så det begynner å bli akseptabelt, men dette er jo noe vi jobber med hele tiden, og det er jo noe vi blir bedre og bedre på jo mer erfaring vi får. Og så er det sånn at disse presedensbaserte ordningene, de tar litt lengre tid. Men vi bygger jo opp kompetanse og kunnskap hele tiden, som gjør at vi kan gjøre dette raskere og mer effektivt, og det er jo selvfølgelig målet vårt. Og så har jeg bare lyst til å si en ting, og det er det Legård tar opp med samarbeidet mellom partene og NOKUT. Det er veldig hyggelig å høre at det har gått så bra, for det er helt vesentlig også for videreføring av ordningen, at man har den dialogen mellom myndigheter som vi er, og de som har skoene på, holdt jeg på å si, ute i bransjen, og både blant arbeidstakere og arbeidsgivere, at det bidrar til at nytteverdien blir mye bedre, da, og at vi treffer med ordningen vår så godt som mulig. Og så var det dette, det er heller ikke sikkert dere kan svare på, men om det er veldig kostbart å oversette disse dokumentene, er det på en måte en slags hindring i systemet? Jeg vet ikke sånn tall på om det er en hindring i systemet, men det vi ser er jo at det er en veldig lite brukt ordning, og det er jo sikkert fordi den er ny og lite kjent, men jeg tror at den har et enormt potensiale til å bli brukt mer, fordi det må jo være utrolig nyttig at vi får liksom strømlinjeformede ordninger som gjør at folk kan ta i bruk utdanningen sin, og at ikke minst arbeidslivet vet hva de får av kompetanse når de ansetter folk uten den standardiserte utdanningen som vi kjenner her i Norge. Mm. Det er et spørsmål fra Trygve Flod fra Adecco, som er om det er tenkt noe på godkjenning av utenlandsk arbeidserfaring med tanke på et videre løp mot å ta norsk fagbrev som praksiskandidat. Er det noe dere kan svare på? Det er kanskje ikke noe som har blitt vurdert? Nei, og det som denne ordningen er, det er ikke godkjenning av den enkelte, det er godkjenning av utdanningen den enkelte har tatt. Ja. Og det har vi holdt fast med. Det må det være slik at arbeidserfaring eller andre forhold er ikke inne i ordningen. Det vurderer i hvert fall ikke NOKUT, så da blir det noe i tillegg. Men jeg hadde lyst på å si noe om det med kostnad. Ja. Jeg tror det hadde vært lurt at det var en standardpris som en fast kostnad for å søke og få godkjent. Fordi det er litt urettferdig hvis det er en som første som søker om et område, og det blir en type presidentsak, eller altså den danner presidens for andre saker. Men første person må betale hele gildet, og så er saken da gjort, da behøver ikke de andre oversette, så jeg tror det bør det ordnes slik at det er en fast kost, og ikke at du må betale fullt ut. Ja, Hege. Men nå er det vel sånn at den enkelte betaler bare for oversettelsen av sine egne papir. Det var nok ut som står for kostnaden for... Ja, og det er ikke veldig store kostnader forbundet med det for søkere, så jeg tror ikke det er det som er hindringen for denne ordningen. Nei, for det er jo bare sitt eget vitnemål de skal få oversatt, tross alt.
Og det, altså, hvor omfattende, altså, NOKUT vil jo oversette både for sykepleiere og leger og alle andre typer utdanninger, så det jo ikke den enkelte. Men det kan godt hende at hvis NOKUT hadde kunnet tilbytt å oversette, og at den sa at det kostet en sum, så hadde det vært en mindre hindring enn for en utenlandsk arbeidstaker å skulle finne et oversettelsesbyrå som er godkjent for å få dette, og så videre. Så det jo mulig. Bare liksom oppklare at lovregulerte yrker er jo godkjennes andre steder. Hele godkjenningssystemet i Norge er jo spredt rundt på veldig mange forskjellige kontorer og enheter, hvilket i og for seg er et problem, synes jeg. Da. Det hadde vært fint å få samlet alle godkjenningsordningene, gjerne til NOKUT i fremtiden, men altså uansett for brukerne som kommer fra utlandet og skal godkjenne ulike typer utdanninger. I Norge så er det en myriade av ordninger. Og der har man en jobb å gjøre, mener jeg. Og NOKUT har noen få ordninger, og de mener jeg vi gjør ganske godt, og vi ønsker å gjøre mer ut av det, fordi vi mener vi har god kompetanse og erfaring til å kunne gjøre det, og ikke minst gjennom denne erfaringen vi har i dette tilfellet også. Og så var det spørsmålet om det var, om det er planer om flere land. Er det... Ja, der avventer vi disse forskriftene fra KD før vi kan gå løs på flere land. Så... Nettopp. Nei, men det var tusen takk til dere som har sendt inn. Altså, det var jo veldig stor aktivitet, synes jeg, så det er tydelig stor interesse for dette. Du hadde et spørsmål der fra Kari og Smalderen også. Ja, men det svarte hun på. Det var om nordisk. Ja, men det Kari spurte om var jo mesterbrev. Og okay. Mesterbrevnemnden. Mikrofon. Unnskyld, ja. Det Kari spurte om, det var mesterbrev. Og mesterbrevnemnden har selv et arbeid på gang for å se på hvordan de kan godkjenne nordisk fagsvennebrev som grunnlag for mesterbrevutdanning. Nettopp. Og det er en annen sak. Ja, nettopp. Ja, men det er også noe man jobber med? Det jobbes det med der, fordi det er ganske mange søkere fra Sverige og Danmark særlig som ønsker å ta mesterbrev i Norge, og der sliter man litt med hvordan man skal behandle de sakene, så lenge ikke verken er omfattet av NOKUT eller av bransjevise avtaler. Så ble det jo sagt her fra Ole Kristian, som da jobbet i dette tømrefirmaet, at han trodde at grunnen til at det ikke var flere som søkte, var at ordningen er for lite kjent. Mm-hmm. Så har dere noen kommentarer til det? Hva kan gjøres? Ja, vi kan begynne med deg da, Hege. Jo, det er helt klart at ordningen er for lite kjent, og det er jo en relativt ny ordning, og han har jo begynt med noen få fag og blitt, og bare to land har blitt utvidet til flere fag og nå totalt fem land. Så det er helt klart at det har jo vært en litt sånn ordning for spesielt interesserte. Men det faktum at en får ting mer på plass, at han glir lettere, vil jo gjøre at det er lettere å anbefale det for flere, og i tillegg så ble det jo i tariffoppgjøret i 2020, så kom det jo inn bestemmelser i både i fellesoverenskomsten for byggfag og i byggeindustrioverenskomsten hos oss, der NOKUT-ordningen er nevnt spesielt lønnsmessig, at dersom du har et NOKUT-sidestilt, altså et sidestilling som er godkjent av NOKUT, så har du rett på samme lønnsbetingelser som et norsk fagsvennebrev. Og det vil jo gjøre at, altså det er jo, for alle de som ikke går inn på veldig mange andre rettskildetyper, sånn, lover og sånt, så er jo overenskomsten noe som tillitsvalgte blar i rimelig ofte. Og det er rett og slett en måte å kommunisere på det også. Men det er jo vårt ansvar i partene og hos partene å snakke om dette her enda mer. For det må bli mer kjent, det er helt klart. Det er jeg helt enig i, men sånn som dette seminaret og denne rapporten bidrar jo også til å løfte dette opp og gjøre det kjent, særlig også blant arbeidsgivere som skal ansette folk, at de vet at det finnes faktisk en mulighet for å stille spørsmål om har dette blitt NOKUT godkjent, for eksempel. Altså, så både vi i NOKUT, men ikke minst partene i arbeidslivet, må egentlig bare jobbe for å kommunisere at dette er en viktig ordning som gjør at man kan skape tillit og trygghet for kompetanse, både for den enkelte og for bedriftene selvfølgelig. Men har dere noen andre planer om... Skal du på turné? Altså vi i NOKUT, vi gjør så godt vi kan med å kommunisere hva vi jobber med, og arrangerer også frokostseminarer
og prøver å få oppmerksomhet rundt det som vi mener viktige ordninger. Så, men det jo et stort arbeid å gjøre det, men det at vi samarbeider om det gjør jo at det gradvis blir mer kjent, og så få frem sånne historier som har lykkes med nettopp det, og vise frem at det relativt enkelt tross alt. Men når du hører at det 200 000 fagarbeidere, og dette gjelder 1000, så blir det jo smått. Så vi har en lang vei å gå. Ja, det nok ikke det 200 000 innvandrere med familie og sånn. Ja, okay. Det ikke fullt så ille. Ikke fullt så ille, men dog litt smått, det det. Så vi har en jobb å gjøre uansett. Ja, Jørgen. Ja, i byggenæringen så det omtrent 230 000 utførende sektor. 350 000 hvis vi tar med eiendomssektoren, som også en del av BNR, privat eiendomssektor. Vi tror, ut fra de beste tallene vi kan klare å få eller sette sammen, at cirka en tredjedel utenlandsk arbeidskraft fra Sverige, Danmark og videre utover. Det betyr sånn 70 000 eller noe slikt nå. Det det beste tallene vi klarer å finne. Og så vet vi også, og det også litt vanskelig å finne ut av, men et eller annet sted mellom 52 og 62 prosent av de 230 000 har formell fagutdanning. Med andre ord, det i hvert fall 40 prosent da, som ikke har, og da det både nordmenn og utlendinger. Så det et generelt må vi som parter arbeide for at flere får fagsvennebrød, både nordmenn som praksiskandidater og utlendinger som kan få godkjent sin utdanning, eventuelt supplere utdanning her eller hjemme. Men da, bare sånn, siden du nå representerer arbeidsgiverne, det sånn, vil det være sånn at har den for liten betydning for den enkelte arbeidsgiver, altså ordningen, til at de på en måte kan motivere? Nei, jeg tror det mer rett og slett ikke godt nok kjent. Vært litt motstand i byggenæringen mot noe de oppfatter som at ikke norsk fag, svennebrev, det rette. Det ene rette, men i en verden som vi lever i, så det flere ting som det rette. Det ikke bare én ting lenger, så vi må ha flere spor å gå etter. Og så det ikke minst, eller en driver i dette ikke minst at det offentlige nå etterspør fagarbeidere. Og i de omforente seriøsitetsbestemmelser som Fellesforbundet og BNL har sammen med KS og nå DFØ, altså Direktorat for økonomiforvaltning, det vel heter? Eller forvaltning og økonomistyring, tror jeg, et eller annet sånt. Der sier vi 40 prosent fagarbeidere. På et tidspunkt så antar jeg at det sier 50 prosent. Altså, dess høyere det kravet kommer, dess mer må du faktisk dokumentere, arbeidsgiver må dokumentere, eller sagt på en annen måte, etterspørsel fra oppdragsgiver om at de som faktisk utfører jobben har fagkompetanse, driver også frem mer fagkompetanse og formalisering av fagkompetansen. For vi må ikke gå rundt og tro at alle de som jobber der ikke kan noe. Dette mennesker med ofte svært mange år i næringen, 10, 20, 30 år, og masse kompetanse, men ikke formalisert. Så det å få formalisert den, det gjør noe med den enkelte, og det gjør arbeidsgiver, og det gjør at arbeidsgiver lettere dokumenterer og får dokumentert overfor oppdragsgiver at det fagkompetent. Ja, det var jo det nettopp dette Ole Christian i Tallinn sa, at det var en viktig stemning. Du hadde en kommentar. Ja, jeg skulle bare si det med å bruke offentlig innkjøpsmakt er utrolig viktig driver for å få sånne ordninger på plass, og det jeg helt enig, og det kan være veldig viktig for bruken og bevisstheten rundt denne type ordning. Men jeg hadde også lyst til å si at fremover så må vi jo også ta tak i nettopp det du sier og definere hva en fag- og yrkesutdanning fra forskjellige land opp mot det norske. Og det der vi trenger mer definerte kriterier og hvordan vi skal tolke det. For det er ikke så lett å sammenligne utenlandsk utdanning med norsk nødvendigvis, og det ikke sikkert det riktig heller. Så der har vi en jobb å gjøre med å liksom lage begreper som vi enige om fungerer bra, så ikke vi på en måte underkjenner kompetanse bare fordi det ikke ligner akkurat på det vi har definert her i Norge. Så der trengs det definisjon og begreper som fungerer godt for alle parter, og det arbeidet jo noe av det som skal videre for å gjøre denne ordningen mer operativ og mer nyttig og mer riktig. Rolf, du hadde en kommentar.
Ja, altså det som liksom slående når man liksom ser på liksom tallene her, det jo den der diskrepansen mellom godkjente polske og avslåtte litauiske, da, for å si det litt spissformulert. Og det klart, der har man nok en jobb å gjøre, og så ser man jo at et estiske firma finner jo på en måte en vei ut av det, men det nok en ganske krevende vei å gå for mange, men man må nok på en måte se litt nøyere på hva som skal til for å få større grupper inn og gjennom, for det klart, hvis mange får avslag, så er det jo ikke sånn at de får avslag i isolasjon, har jeg nær sagt. De prater jo med andre, så da kan det også bli vanskelig å få søknader inn. Så på en måte se litt på hvor det på en måte butter og hva man kan gjøre der, tror jeg viktig. Og så er det, tror jeg, hvis man kan skjele litt, altså et så fag som ikke så har snakket om her i noe særlig grad, altså Silje Molander nevnte det, som har gått litt under radaren, men bilmekanikere er jo en av de største fagene. De på en måte har liksom kommet litt sånn sigende sånn på sidelinjen av denne her sak, uten veldig mye støy, men får jo ganske mye folk igjennom. Og kan man kanskje skje litt til det, og så se hva er det som har skjedd der, og hva er det de gjør, som har på en måte gjort at de har kommet i den posisjonen, at de får rett og slett ganske mange igjennom. Mm. Ja, om vi kan lære av andre. Ja, absolutt. Og si, bil er fortsatt litt takknemlig da, for bil er bil, altså den er lik i Tyskland og i Norge og hvor som helst. Og det er lang historie med utveksling i utdanningen når det er bilmekanikere og bil i det hele tatt. Bygg og anlegg er, ikke sikker på at det er så veldig spesielt, men i hvert fall bygg- og anleggsutdanningen er veldig forskjellig i de forskjellige landene, og det har skapt en del utfordringer når vi skulle lage denne ordningen og forme den. Og ikke minst det som du hadde oppe, Rolf, om trevaresnekkeren. Altså at du søker om tømrer, men du får godkjent trevaresnekker, og det har skapt litt. Har skapt noen problemer for oss. Men poenget er jo ikke det at de ikke er kvalifisert, men utdanningen deres, den tilsvarer trevareutdanningen i Norge. Det er det som er poenget. Det er ikke det at de ikke er kvalifiserte, men den tilsvarer trevareutdanning eller trevare- og byggeinnredningsfag i Norge. Derfor har de fått den godkjenningen. Og så skaper det litt kluss på en del byggeplasser hvor du er tømrer, og trevaresnekkeren bygger dører, vinduer, trapper og innredninger. Det er trevaresnekkeren. Snekkeren bygger ikke konstruksjoner, og de har ikke konstruksjoner i sin utdanning. Det har tømreren. Og der har det vært litt ørlite støy, fordi det skaper noen problemer ute i markedet. Og er du da kvalifisert tømrer når du har en trevaresnekker? Nei, du er faktisk ikke det. Så er det tømrearbeid, ja, så er det faktisk tømrer du utgangspunktet bør være. Men det er utrolig mange med trevaresnekkerutdanning, også i Norge, som jobber som tømrere. Så det er et av de fagene vi absolutt burde hatt noe i Norge som supplerer trevaresnekkeren, særlig på konstruksjoner. Og da tenker jeg at det er et kjerneelement som de kunne brukt en modul. Trevaresnekkeren får konstruksjoner og klimaskal, og så har du faktisk et fundament, ikke sant? Så det er åpenbart noe vi må, eller vi skal videreutvikle elementene for at de passer enda bedre. Hege? Ja, det er jo litt som Jørgen sier, altså en bil, det er veldig få biler som er norsk produserte. Det finnes faktisk vel 5 av Troll en eller annen gang. Men altså, når du er utdannet bilmekaniker på Mercedes eller på Volvo eller hva som helst, så er de bilene like fra land til land. Og utdanningen har nok da vist seg å være relativt lik også. Så ser vi jo litt som Jørgen er inne på i dette her med at du tror du er noe, men du er faktisk får et sidestilling som noe annet. Og så er det jo den at det er ikke alle som blir fagarbeidere. Jeg tror vi må på en måte også tørre oss å si det, at vi kan ikke legge lister for det å bli fagarbeider så lavt at uansett så skal du, vi skal legge lister lavere og lavere til han treffer alle. Vi må hjelpe til å løfte opp og bygge folk sånn at de faktisk når det målet om å få en ferdig yrkeskvalifikasjon. Sånn. Og det at mange av de utenlandske utdannelsene er enten veldig mye bredere eller veldig mye spissere enn våre, lager noen utfordringer, og da må man enten bygge noen bruer imellom sånn at den kommer opp. Man kan ikke bare si at shit, vi bare godkjenner, for det vil ikke være riktig. Der sitter mange stolte norske fagarbeidere og ikke vil ha faget sitt ødelagt, og det er vel en av de store utfordringene vi har møtt ute i miljøet. Men bare en liten sånn oppfølging, altså, om dere vet det eller ikke. Har man noen tilsvarende ordninger i andre europeiske land? Så
som... Det kan jeg ikke svare på, det må gjerne noen svare på. Jeg må bare innrømme at jeg litt usikker, men jeg regner med at de har det. Men jeg har bare lyst til å ta inn et annet poeng også, for det nettopp det at du har en godkjenningsordning som prøver å oversette kompetanse fra et land til et annet. Det bidrar jo til at vi samler kunnskap om utdanning i andre land, som også kan påvirke utdanningsløpene i det norske samfunnet. Fordi vi er jo en verden som er avhengig av... Og dele kunnskap, det er jo internasjonalt, og det er mennesker overalt, og biler og hus skal bygges, så det er jo liksom en fordel også det at du får en sammenligning som kan brukes til å bygge opp eller utvide eller forbedre våre egne fag- og yrkesopplæringer. Ja, vi har jo blant annet et fritt arbeidsmarked i EØS. Nemlig, og dermed er det også behov for på en måte å ta inn de erfaringene man ser fra andre lands fag- og yrkesopplæring. Det er jo ingen grunn til å tro at vi i Norge er verdensmestre på alt mulig. Vi har en del å lære fra utlandet, både i fag- og yrkesopplæring og andre disipliner. Mm. Så det er jo en positiv effekt ved at man gjør denne systematiske sammenligningen av de ulike utdanningene. Ja. Da har tida vår gått. Jeg er veldig lei meg for det. For det vi kunne sikkert stått her lenge til. Men da vil jeg bare si at denne rapporten, den ligger nå forhåpentligvis på nettsiden til fafo.no. Den skal i hvert fall gjøre det, så den er publisert og tilgjengelig for alle. Og da må jeg bare si tusen takk til alle som har bidratt her. Og tusen takk til seerne og alle spørsmålene. Så takk for i dag.